Hei sammen, mitt navn er Mikael, og velkommen til Vlogmas dag 19. Og i dag så er klokka 8, og jeg skal dra på skolen, fordi jeg skal møte opp der klokka 9, og så skal vi ha eksamen klokka 10. Så jeg må klare på meg ytterklær og komme av gårde. Helt sykt hvor glatt den er over her. Det er bare sånn, hæ? Da er jeg på vei til skolen, eller til Holtet for å ta trikken. Sette seg på trikken, det skulle jeg sjekke egentlig. At trikken går i dag. Det var litt kaldt egentlig, altså ekstremt mye tåke. Som det alltid er, har jeg på skolen. Som det alltid er for tida. Det er litt kjipt egentlig, for det skjer egentlig ingenting. Men uansett, jeg skal komme meg til trikken, så jeg må sjekke først om den trikken faktisk går, eller om jeg tar buss. Fordi hvis jeg må ta buss, så blir jeg kanskje litt for sent. Det er ikke bra. Da er klokka 9, og gruppa ikke akkurat kommet inn, og så forsinket. Det er litt sånn feil på spor og ditt og datten som er litt forsinket. Altså, vi har frist til å levere materialet vi skal til presentasjon klokka 9. Og så sitter jeg her og kanskje ser over hva jeg har levert da. Og så liksom ser jeg få tak i powerpointen jeg har levert. Og så ser jeg at jeg har levert feil. Det er sånn 5 minutter før det, ja. Og så må jeg laste ned, og så må jeg rige ned med, og så laste den opp igjen, og så blir det klokka 8.59, og jeg trykker lengt, jeg leverer, og sånn. So close til å ikke levere før tida, fy faen. Det var egentlig bra, jeg gikk inn om å sjekke, for å si det sånn. Jeg visste at frisen var klokka 9 en gang, så det, liksom, det var perfekt timing, det ble mørkt her. Nå tror jeg ikke den tar jeg lenger, tror jeg. Det er klokka 11, og jeg er på Holtian, og det er jævlig glatt her, fy faen. Sinnssykt glatt. Converse. Men klokka er litt over 11, og jeg er snart hjemme. Eksamen gikk greit. Jeg tror at det er jævlig mye tåke. Litt akkurat eksamen, egentlig. For det som er greit, vi har et fag som heter evolusjon, industri og praksis. Som har en mappeinnlevering den 5. januar. Der vi har mappe 1 og mappe 2. Og mappe 2 var den presentasjonen her. Og den tingen vi skal levere 5. er på en måte eksamen da. Så det her var vel egentlig halv eksamen, kan man kalle det. Mens mappe 1 er sånn showreel og demoreel og essay som vi hadde. Showreel og demoreel, what the fuck. Sånn demoreel som vi hadde levert en gang tidligere. Så den kan vi kan forbedre alt sånn til 5. Men det er jævlig vanskelig å forbedre en gruppepresentasjon. Så den er jo ferdig i dag, på en måte. Så ja, det er liksom bare den mappe 1, som vi allerede har levert for en måned siden. Takk skal ikke. Som vi kan forbedre til 5. Så, men det i dag gikk greit. Det var, ja, jeg synes vi fikk sagt det vi skulle, og ja, på en måte ble ferdig, da, synes jeg. Fordi, ble nesten fordi vi hadde satt av et kvarter til framføring og 5 minutter spørsmål etterpå. Det var egentlig jævlig høy musikk. Og vi brukte jeg tror vi brukte et kvarter på snakkpresentasjon. Men så brukte vi et kvarters tid nesten på selv på hele spørsmålsrunden etterpå. Så vi brukte litt lengre tid enn vanlig, men det er jo det er sånn at oh, what the fuck? Du lærer han sin litt sin feil også, men feil, det er jo egentlig bare positivt å snakke mer egentlig, hvis det ikke blir alt for mye, liksom. Og ikke bare tullprat. Men nå skal jeg hjem, og så skal jeg fikse meg pakk, og så må jeg hjelpe en kompis med en god greier. Så det er litt rent dårlig tid, for å si det sånn, men så kom oss hjem. Det er helt jævlig å komme seg ned, men det å komme seg opp er også helt umulig, fordi ja, du har liksom ingenting å bare glir. Det er sånn. Du glir konstant på hvert trinn, ikke sant? Det er helt jævlig. Det er sånn, alltid sånn frykt for å tryne. Da er jeg på vei til trikken, før på å få trikken ned til sentrum, og går med bagasje. Derfor er det kanskje bråk litt ekstra. Jeg skal ta trikken ned til sentrum, og så skal jeg ta flytoget til Gardermoen. Og så skal vi ta flyet hjem.
Så... fikk en ny gate, A12. Dag, altså den 20. Tirsdag den 20. Og jeg glemte å si at jeg avslutter videoen. Men forresten, i dag, altså den dagen som var i går da, den 19. desember, så hadde jeg 5-årsjubileum på YouTube. Det er faktisk 5 år siden jeg la ut min første commentary. Altså den 19. desember den 2011. Det var første videoen jeg la ut på YouTube, så det er ganske god stund, for å si det sånn. Det er noen 600 videoer sånt, på 5 år, det synes jeg er ganske greit. Men jeg håper litt tid om, hvis du har gjort det, så er det utrolig stor pris på at du ikke liker på videoen. Abonner på kanalen min, gjerne sjekke ut linken i beskrivelsen, så snakkes vi i en annen video. Det var mulig å si. Ha det bra.